Thank you.
appen. Jag lägger inte ut på någon hemsida eller så, va? Nej. Det ble 41 minutter, det. Der har vi Jim. Bra, Jim. Bra. 42,5 nesten, 42,20. Kom igjen, Ronny. Takk. Det var kjørt, grabber. Ai, ai, ai. Takk for dagen, jeg. Ja. Det var. Hei. Det var det jobbet jeg har gjort. Smil, karer. Ja, Markus. Bra.
44.30. På deg? Nei, på deg. På meg? Ja. Skojar du? Nei. Jævlig, det var bra. Det var veldig bra. Hva sa du, ja? Come on. Bra. Din jävel. Det har varit så bra, det syns vi inte. Jag såg dig där. Den här bron. Nå har du sykt i hodet. Jeg visste det. Nå vet jeg, jeg fikk opp Sa Calobra. Helt plutselig kjennes min innsats ikke alls bra. Nei. Ja, men du var jo i parti der. Ja, kunne du gå på hele veien? Jeg hadde en liten svekke med 1 kilometer kvar, da stod jeg nesten still når det bare blir brenta til. Jeg tog jo sikte på deg. Bra! 50.30. 54. 54? Stoppet kameran der. Ja, jeg har den startet helt nede. Det startet av skiltet, det som alle andre. 50.5. Altså, fikk du det? Det var vår tid. Faen, var bra. Ah, så kan jeg få pikning. Jeg er stolt av det, Tone. Bra jobba. Ja, det var 46 altså, 46 minutter liksom. Det er lenge altså. Slikt jobb her. Hva er tiden da? Tiden? Vi ser. Hold igjen, Markus. Kan vi se. 55.30. Under timen, Jørgen? Timen? Ja. 55 minutter. Det känns bra. Har du noen koll på det? Ja, det känns som et bra band. Ja, faktisk. Du er jo sterk som... Ja, sterk som... Kanskje rundt hva da, men...